Hjertelig velkommen til kveldens studio direkte her fra Visjon Norge. I kveld er det jeg som skal få lov til å lose dere gjennom tre timer direktesendt program. Og vi skal snakke litt om hva som skjer på Visjon Norge og Visjon Gjestegård i sommer. Vi skal jo blant annet ha en sommerbibelskole der. Og da skal jeg få med meg Arne Pedersen som gjest, og så skal vi få med oss en tidligere bibelskoleelev som heter David Sagen. Og det gleder jeg meg veldig til. Du vet, Studio Direkte og Visjon Norge, det er jo TV-en som hverken sover eller slumrer, og det er kanalen som forandrer mitt liv, og forhåpentligvis ditt liv. Etter en times tid i studio med Arne og David, så skal vi få inn Sten faktisk, og vi skal få inn Mona, for vi har den siste dagen i juni akkurat i dag, og i morgen så går vi inn i sommermåneden, og da skal vi ha en litt annen type studio direkte som vi skal snakke litt mer om i kveld. Så det kan du glede deg til å se fram til, vet du. Men før jeg setter over til Sten inne på callsenteret nå, så ønsker jeg at du skal bli med meg bort på bønnealteret. For her strømmer det inn navn hver eneste dag. Og fram til nå så har vi 177.324 navn som er kommet inn på liste etter liste etter liste etter liste. Jeg personlig har lagt inn en lang liste på navn, på slekt og på venner. Og vi merker i vår omkrets at det skjer ting når vi ber for disse navnene. Vi har fått tilbakemeldinger fra mange som har gitt et vitnesbyrd om at det har skjedd noe radikalt i relasjoner, i økonomiske situasjoner, i at mennesker har blitt helbredet og blitt frelst. Og det også skal vi snakke litt mer om litt senere i kveld, på noe som heter for visjonsfrukter. Derfor så skal du bare bli med meg. Bli med meg i bønn. Be for disse navnene, at disse navnene må skrives i livets bok. Far, vi takker deg for ditt nærvær over hvert navn. Du kjenner hver enkelt av disse menneskene som er nevnt med navn på lister her. 177.326 personer er det, som du elsker av hele ditt hjerte. Takk deg for at vi kan samle oss i bønn for disse menneskene her. Barn, unge, gamle, alle mennesketyper, damer, menn, kvinner, gutter, herre, syke mennesker, rike mennesker, fattige mennesker, herre, som er i alle slags situasjoner over vårt ganske land, og helt sikkert også utover i våre naboland, herre. Jeg takker deg for hvert enkelt navn som ligger her i Jesus Kristus. Takk for at du døde for alle sammen. Straffen lå på deg. Du tok skylda på deg, herre, for at disse menneskene skulle gå fri og komme til sannhetserkjennelse. Herre, etterjag dem med din nåde. Etterjag dem med din miskunnhet og din barmhjertighet, herre. La dem få se deg, herre. Send drømmer til dem, herre, som gjør at ting blir klart for dem, herre. At de skjønner at du finnes, far. At du er den du sier du er. Gud, far i himmelen, og at det er frelse å få i Jesus Kristus og gjennom hans verk på Golgata, herre. Åpenbar deg for disse menneskene. Det ber jeg deg om i Jesu Kristi navn. Amen. Takk skal du ha for at du var med. Ja, kjære venn som ser på TV-Visjon Norge i kveld. Det er et privilegium for meg å dele Guds ord med dere her. Samtidig får lov å si at jeg har opplevd ordet i mitt liv, Guds ord, som sannhet, som liv og som kraft. Og vi skal komme straks tilbake til disse to versene som er nøkkelvers for meg. Det er altså rektor Arne Pedersen på FN-bibelskolen du både ser og hører nå. Du trodde kanskje at han var vel ikke rektor lenger, og det var egentlig plan at det jeg ikke skulle være, men nå ble det slik at det ble et år til med FN-bibelskole. Vi trodde det var et nytt konsept, Visjon Bibel og Mediaskole, vi allerede skulle fått opp allerede fra denne høsten, men det har ikke lykkes. Jeg har sagt ja til å være rektor for FN-bibelskolen et år til, og jeg gleder meg til det. Dere, tenk, vi mennesker, vi er unike. Vi er helt spesielle
i Guds skapeverk. Predikeren han sier i kapittel 11 at alt gjorde Gud skjønt i sin tid, også evigheten la ned i menneskets hjerte. Men mennesket kunne ikke fatte det. Det er altså slik at alle mennesker har en lengsel etter sitt opphav, etter sin skaper, etter sin Gud. Akkurat som et barn er på leting etter sitt biologiske opphav, om de ikke kjenner til det. Slik er det med ethvert menneske, tror jeg. Jeg tror på Guds ord. Jeg tror det er sant, som predikeren sier. Alt gjorde Gud skjønt i sin tid. Også evigheten la ned i menneskets hjerte. Men de kunne ikke fatte det. Og der er du, der er jeg, der er alle mennesker innbefattet. Jeg har fått anledning til å gå både på Ansgarskolen og menighetsfakultetet. Vel riktig nok en del år tilbake. Men jeg husker spesielt på menighetsfakultetet, hvor jeg ble satt inn i de store verdensreligionene. Hinduismen, buddhismen, islam. Og jeg bare satt der og tenkte, du Gud, det er altså en lengsel i alle menneskers hjerte etter deg. Og så vet jeg samtidig at det er jo bare en vei til Gud, og den går gjennom Jesus Kristus. Og vi som har blitt frelst, vi som har opplevd evangeliet, forstått det og tatt imot det, vi har alle den klare oppfatningen at det er bare en vei til Gud, og den går gjennom Jesus Kristus. Det er ikke det samme som at vi ikke skal ha respekt for andre mennesker, eller den tro som de måtte ha. Men det som er viktig midt i den situasjonen hvor vi møter mennesker med annen kulturbakgrunn enn deg og meg, som er kristen og har vokst opp i det, eller vi møter en hindu eller buddhist eller muhammedaner, da skal vi møte dem med respekt, for det er mennesker skapt i Guds bilde. Men Gud har en lengsel i sitt hjerte etter å finne ethvert menneske. Han søker alle mennesker. Og det står jo også at han søker fra solens oppgang til dens nedgang. Og derfor er det vi har dette sentrale verset fra Jesus selv i Johannes 3,16. For så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enebårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Allerede i 1. Mosebok kapittel 3 og vers 15 får vi det første messiasløftet. Gud hadde sin frelsesplan klar. Han var kjent med Lucifers fall i himmelen, og en tredjedel av englene som ble med han i fallet. Han var kjent med det. Han hadde frelsesplanen klar, og Jesus, vår frelser, han var også klar og rede til å gå den veien for deg og meg. Men, og derfor så står det i 1. Mosebok 3, 15, at kvinnens ett skulle knuse slangens hode. Når skjedde det? Hvor skjedde det? Jo, det skjedde på Golgata-høyden, da Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Da seiret han over døden, over djevelen og alt som sto imot Guds rike. Og vi som har tatt imot Jesus, vi kan få lov å ha det klart for oss at denne frelsen, den er vår. Men den er ikke bare vår. Den er alle menneskers. Gud vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Gud er alle menneskers skaper. Våre nye landsmenn som vi møter. Jeg har vært i Oslo i dag. Jeg har tilbrakt en del av min tid i Oslo i dag. Og ikke minst er det en by, men også Drammen, hvor vi møter mange mennesker fra andre nasjonaliteter, kulturer. For eksempel islam, mennesker med den bakgrunnen. Og nå er de jo også inne i sin ramadan. Dere, la oss be for dem. La oss ha Guds tanker for dem. For Gud har fredstanker og ikke ulykkestanker med også dem. Det er bare djevelen som kommer,
som kom og som kommer som en tyv for å stjele, myrde og ødelegge. Men Jesus Kristus, han kom. Han kom for en hel verden. Ikke bare for deg og meg, som glad i TV-visjon Norge, og som går i en menighet, tilhører en forsamling og et fellesskap, for det viktig at du gjør, om det mulig for deg å ha et åndelig fellesskap der du bor, og kjenne betydningen av det. Men midt i dette så må ikke vi glemme at Gud, han elsker et hvert menneske, og han vil at alle mennesker skal bli frelst. Det står i 1. Korinterbrev 1, 30 og 31. Der står om frelsen, og det er noe stort, vet du. Det er noe sterkt, det er noe som holder. Og Gud, han har omsorg for oss fra A til Å. For her står det, for det er hans verk at dere er i Kristus Jesus. Han som for oss er blitt visdom fra Gud, rettferdighet og helliggjørelse og forløsning. For at, som skrevet står, den som roser seg, han roser seg i Herren. Vi har altså ingenting å rose oss av. Det er Gud som er den som har tatt initiativet når det gjelder vår frelse. Fra A til Å. Vi leste det her. Han har blitt oss til visdom. Det var Guds tanker som kom inn i vårt sinn, som gjorde og førte til at vi søkte Gud. For vår visdom, den ble ødelagt gjennom syndefallet. Men derfor så er det viktig å få del i Guds visdom. Og da tenker jeg dere, i hvert fall for min del, og jeg tror det gjelder egentlig alle som er frelst. Vi har hatt noen som har bedt for oss. Jon Egil Stavik har nettopp vært borte ved bønnealteret og bedt for alle disse som har kommet inn, nær 200 000 navn på mennesker. Og det er sterkt å tenke på. Det har vært mennesker som har bedt for oss. Jeg har hatt en bestefar og en bestemor. Jeg har hatt oldeforeldre, tippoldeforeldre, som jeg vet har bedt for etterslekten. Det samme vet jeg når det gjelder min kones slekt, Randi. Hun har hatt ikke minst en mormor som ba for henne, ba for etterslekten. Og det er en voldsom investering du kan fortsette med. Du som ikke har fysiske krefter, du som ikke kan være med på så mye på grunn av alderdom og sykdom, du kan være med og be og løfte fram familien din, barna dine, slekten din, innenfor Herren. For jeg er sikker på at det gjelder for deg som for meg, at det var noen som ba for oss. Det var noen som ba for oss, og som førte til at vi også begynte å be og kom til tro. Det var på denne måten Guds visdom begynte å komme inn i vårt sinn og i våre tanker, som hadde et lengsel, en bevisst lengsel etter å søke Herren. Han er vår visdom. Det er Herren som er årsak til at vi i det hele tatt tenkte på han. Og så kommer da selve rettferdiggjørelsen inn. Han er vår rettferdighet. Det er han som frelste oss. Det er han som fødte oss på ny, som gjorde at vi fikk lov å gå over fra døden og til livet, fra Satans makt og til Gud. Og gjennom dette frelsesverket så er du og jeg rett ferdig gjort. Tenk på det. Det er ikke noe halvgjort. Det er ikke noe som ikke holder her. Det er ikke noen svake punkter fra Guds side her når det gjelder frelsen. Nei, han har frelst oss. Vi er rettferdiggjort. Rettferdiggjort. Halleluja. Og ikke bare det. Det er også han som helliggjør oss. Vi tenker som så. Ja, Herre, du har jo rettferdiggjort meg. Du har rettferdiggjort oss, og vi må jo gjøre noe igjen. Så vi får prøve ta oss godt sammen og prøve å være så kristen som mulig, liksom.
du like så full som du var han som rettferdiggjorde oss, frelste oss. Like så full som du var han som ga oss tanker til visdom. For å søke han, så det også han som helliggjør oss. Gjennom personlig andagsliv, gjennom bønnefellesskap med andre, så opplever vi at Herren kommer oss nær. Han løfter oss. Han styrker oss. Han gjør at vi kan stå der vi ellers hadde falt. Men, så vil jeg si, som det står i det gamle testamentet, jeg husker ikke helt hvor nå, om jeg faller min fiende, så reiser jeg meg opp. Om jeg vandrer i mørke, så er Herren mitt lys. Han er vår helliggjører. Og han er vår forløser. Det er det siste her i dette som jeg skal si. Snart så kommer Jesus. Enten for å hente deg, fordi du nå er gammel og kjenner at du snart skal forlate denne verden, så er han din forløser. Eller man kommer snart i skyen, for vi vet Jesus kommer snart. Han er forløseren. Han er den som fører oss inn i de evige boliger. Gud velsigne deg til å søke Herren Jesus Kristus i ditt liv. Amen. Gud kan gi frelse, førte vi der en sann sang og en sann tekst. Og det var en bra tekst du leste i dag, synes jeg, Arne, om det å be og ha et levende bønneliv. Jeg leste det også til morgenen i dag, jeg er også fra Lukas 18, om å be uavlatelig. Ha en kontinuerlig bønn. Men kanskje for mange som kan det høres veldig slitsomt ut. Ja. Ja. Ja, jeg var jo innom det i forhold til at jeg er ganske overbevist om at det er noen som har bedt for oss. Ja, du sa det. Som er årsak til at vi sitter her, alle tre, David og Jon Egil. Ja. Og det er ydmykende å tenke på, det er stort å tenke på, at vi har hatt mennesker i vårt liv. De har kanskje ikke sett oss engang, våre besteforeldre, eller i hvert fall oldeforeldre. Jeg vet, jeg har en tippoldefar som var vekkelsespredikant i Eikebygda, ja vel, rundt århundreskiftet 1800-1900. Han hadde husmøter sammen med far til Herman Wildenvei, Lauritz Portås. De hadde hver sin gård rett over veiebekken for hverandre, og der måtte alle være med. Men jeg tenker på Ola Ellefs, som han het, spesielt min tippoldefar. Jeg er sikker på han har bedt mye. Men også mine besteforeldre, og det gjelder oss alle. Vi har kanskje ikke oversikt over det. Derfor så er jo dette, denne bønneaksjonen nå, forbønnsaksjonen for mennesker, det er noe stort, og det er helt sikkert noe Gud vil. Nei, altså det å be uavlatelig, det betyr at man ber konstant. Det er jo det Paulus sier og oppfordrer oss til hele veien. Og Jesus sier jo, også i Lukas 18, godt lese det etterpå. Men jeg må jo introdusere deg, du var jo Arne Pedersen, og vi har jo også David her. Ja. David Sagen er ikke så mange som kanskje kjenner deg, David? Nei, det er ikke det, kanskje. Det er ikke så mange Sagen-slekter i Norge, hvis du tenker på det. Nei, jeg tenkte ikke på det. Jeg tenkte på deg som person. Ja, ja. Men nei, du har gått ett år på bibelskolen vår. Ja, nå. Jeg er rett og slett en nyutdannet bibelskoleelev her på Visjon Norges FM-bibelskole. Kom vel i september i fjor, og tok et helt år her. Ja, så jeg har akkurat avsluttet der og fått diplom og greier. Og så sitter du ved siden av rektoren, og du skjelver ikke. Vi har pratet litt sammen og gjort opp eventuelle det. Neida. Så jeg synes vi har hatt en veldig flott rektor det året vi som har vært. Har det vært et bra år for deg? Ja, det har vært et utfordrende år for meg. Ja. Det har jo vært, nå har jeg en litt sånn bakgrunn, en litt rufsete bakgrunn. Ja, som så mange andre. Ja, og da har det liksom vært en del ting som har ikke vært på plass og sånn, og det å kunne gå inn i en bibelskole da, og bli utfordret og konfrontert med Guds ord på den måten som har blitt gjort her på FM,
så har jo det vært et bra år for meg. Det har vært et år fullt av nerver og ting som har kommet på plass. Men og liksom ting som har prellet av og blitt beskjært gjennom året. Så det har vært et kampfullt år, men det har jo vært et bra år når jeg ser tilbake på det. Og hvordan jeg føler meg nå i dag, ja, absolutt, det har vært et veldig bra år. Hva var det som gjorde at du søkte på Bibelskolen til Visjon Norge? Ja, jeg var på Evangeliesenter i fjor. Tok et år inne til rehabilitering der. Og fikk jo tilbud om flere bibelskoler sånn sett. Jeg hørte jo også om eller ja, det finnes jo mange bibelskoler her i Norge. Men jeg ville ha en løsning som jeg ba til Gud. Jeg ville ha en bibelskole med økonomisk løsning og klar tale. Og da, like før, to dager før jeg var ferdig på Evangeliesenteret, så begynte jeg liksom, ja Gud, kom igjen og svar meg nå da. Og da kom det trillas, altså da kom det en fyr gående med en søknad til FM Bibelskolen i hånda, og den på en måte datt ut av sofaen mens vi satt og pratet, han hadde den i lomma. Og det var liksom ikke noe, det bare ble sånn, og da tok jeg det som et tegn fra Herren, og bare ringte og meldte. Ja, så bra. Rett og slett. Ringte her, og fikk jo nettopp en sånn løsning. Her kan du jobbe for penger. Så jeg bidro med noe 15, ja, bidro med noen aktive arbeidstimer i uka der, som gjør at prisen, kan du si, går litt ned da. Og da er det en fin kombinasjon. Ja. Så bra. Så jeg var veldig fornøyd med det da. Ja. Men den ordinære bibelskolen er jo nå over. Ja. Det er en måned siden faktisk. Ja, vi hadde en avslutning der. Ja. Men nå går vi inn i en ny måned. Og ja, det er feriemåneden hele juli, da tar jo hele Norge fri omtrent. Ikke alle. Visjon Norge fortsetter. Vi skal ha bibelskole på Visjon Gjestegård i sommer, Arne. Ja, sommerbibelskole på Gjestegården. Og allerede i morgen da, kveld, kommer Rory Kay. Wow. Og han er i gang i morgen. Og neste uke er det David og Unn Auke. Og vi har jo folk som har meldt seg på, men du som ser på i kveld, du er velkommen til å være med. Gjerne hele uke, to uker eller dager. Det er rom for deg, og det blir veldig bra. Det blir undervisning på formiddagene. Og så blir det møte på kvelden. Men det blir også god tid til rekreasjon og fritid. Ja. Samtaler? Ja, det vil jo også være mulighet for, selvfølgelig. Kommer du til å være der? Jeg skal være der nå den første uka da, sammen med Rory Kay. Ja, så bra. Ja. Og det her er åpent for alle folk, og folk med rufsete bakgrunn også. Amen. Arne? Ja, altså nå ser vi David her. Ja. David er jo en kjempekar, ja, som Herren har en plan med, ja, og som har tatt opp kampen og vinner seier med Herren. Vet du. Amen. Ja. Det er bare å peise på det, og Bibelskolen her er veldig fin. Den er veldig konkret og klar i talen, synes jeg. Og det er et godt miljø der oppe, og vi har bodd på en fin gjestegård, ikke sant? Vi har undervisning på gjestegården. Bor på internatet der, har et sosialt fellesskap, bønnestunder, nattverder, vi deler sammen. Og det er fint miljø og bra, dyktige forkynnere, leder den hellige ånd, ja. Og nå blir det også en fortsettelse på FN Bibelskolen. Ja, det gjør det. Som du sa innledningsvis, Anne. Ja, 2. september, tirsdag, da starter det 11. året med FN Bibelskole. Og vi har fått søknader, men vi har rom for flere vi, så du som ser på i kveld og hører, du er velkommen til å søke på FN-bibelskolen. Da kan du gå inn på flere steder, enten på visjonnorge.com, der ligger det øverste venstre, bibelskole. Og så har vi en egen webadresse for bibelskolen, fm-bibelskolen.no. Og gå inn der og hente informasjon. Og ringe etter søknad, eller du kan ta ut søknad der og sende den inn. Ja, vi har jo et betjent sentralbord i hele juli, så du kan ringe det om du vil og få tak i den informasjonen du trenger for å komme deg på bibelskole. Og jeg personlig må bare anbefale det. Jeg selv også har gått bibelskole, 2 år på Livets Ord, i begynnelsen av 90-tallet. Du, Arne, du har jo både gått her og der på Menighetsfakultet og Ansgar.
Og nå David du, så vi sitter jo her egentlig tre litt myndige personer som har som kan si litt. Men jeg for min del må jo si det at det var livsforvandlende for meg når jeg kom her på bibelskole og fikk en grundig innføring i Guds ord og hva Guds ord egentlig gjorde med meg. Også i forhold til mitt personlige liv, men også det som du snakket om innledningsvis her, et aktivt bønneliv. Man på en måte ble, jeg skal ikke si tvunget, men du blir pushet inn i. Du får en dypere forståelse av at uten bønn, så er det ikke noe som funker. Du er nødt til å søke Gud i bønn. Ja. Og når det gjelder FN Bibelskolen, så er jo den litt spesiell. Fordi det er undervisning fram til lunsj, ikke sant? Og etter lunsj så er det praktiske oppgaver og call center på kvelden, hvor de er med å tjenestegjøre, enten her nede på TV-stasjon, nødhjelpa, call center, som jeg sa, andre oppgaver, og praktiske tjenester. Og er du kommet hit for å bo på gjestegården, så er det naturlig for deg sikkert å være med i Visjonskirken, og kanskje gå inn i oppgaver og tjenester der. Ja, det er det som har vært hele dybdevisjonen med den bibelskolen, det er at, liv og lære skal gå sammen, og det skal gå hånd i hånd. Og derfor så har vi hatt en teoretisk del på begynnelsen, og en praktisk del i etterkant, slik at man får erfare og bruke det man har lært, også i en tjeneste som vi har her på huset. Ja. David, hva, bare helt kort før vi går over til musikk. Du har også gjort det, vært innom det praktiske. Hva gjorde du? Nei, jeg synes jeg var mye på nødhjelpa, nødhjelpsarbeidet der. Det var veldig givende, egentlig. Jeg synes nødhjelpsarbeid er veldig viktig. Og når jeg først hadde muligheten å bidra der, så gjorde jeg det en del timer i uka. I tillegg så var jeg på callsenteret, og der, skal vi si, det var givende på en annen måte. Der kan man sitte og be med folk og, holdt jeg på å si, veilede litt hvis muligheten er der, og man kjenner det trykket på. Si noen ord, og det også var veldig givende på sin måte. Og det var jo kristenarbeid i praksis, begge deler. Du har almisser og gave til de fattige, og du har det med å be med folk og være en støtte for folk der på callsenteret. Men jeg kan tenke meg at det var utfordrende, og spesielt å sitte på callsenteret. Ja da. Jeg tenker spesielt på, jeg snakker litt også av erfaring, at hvis ikke du har ditt eget liv på stell, da, i linje med med det du tror på og det du bekjenner, så kan fallhøyden bli stor. Dersom du skal be for folk, for da vil du oppleve at det du sitter kanskje og prøver å belære andre, det lever du ikke i selv. Og det vil komme til deg som en skikkelig bakdør, som gjør at det vil konfrontere deg. Har du opplevd noe sånt? Ja, altså jeg hadde to kjøreregler der. Jeg delte kun det jeg hadde fått lys over selv. Ting jeg ikke har fått lys over, eller kunnskap eller blitt lært opp til, det deler ikke jeg. Jeg holder meg til det jeg kan om Bibelen, det jeg har opplevd med Jesus, det jeg har opplevd av den hellige ånd. Og utover det så var det egentlig bare å ta imot telefonen, besvare, og være høflig og grei, altså. Så, ja. Nå får jo elevene også undervisning i forhold til hvordan de skal oppføre seg eller være på callsenter, ikke sant? Det er jo først og fremst å ta imot bønneemner, lytte til mennesker. Ikke komme med noe belæring. Men kanskje ikke akkurat først og fremst komme med noe belæring, Men det er veldig fristende noen ganger. Ja, klart, det var akkurat det som var viktig for meg å si. Ja, men det er kjempebra at vi får delt dette her. Jeg tror det er viktig at vi snakker om det, fordi at det er jo nettopp det man vil merke når man blir, hva skal vi si, når man får en innlæring i Guds ord, og en innføring i Guds ord. Om man får lys over ting, så blir det varmt, og så har man lyst til å dele det før man har gått en stund og levd i det. Ikke sant? Ja, jeg sitter her jeg med Arne Pedersen, rektor på FN Bibelskolen, og tidligere bibelskoleelev David Sagen, som har gått ett år på bibelskolen og fått med seg undervisning der. Og vi sitter og prater om vår bibelskole da, som sagt. Og den skal vi fortsette med, også nå til høsten, fra og med
2. september. 2. september. Og de som da har lyst til å gå bibelskolen, det er jo det vi prøver på nå da, å få ja. Folk til å komme. Ja. Og det er derfor vi har med deg, David, for å si litt at dette har, det har forandret deg. Ja. Det har gjort noe med livet ditt. Ja, jeg synes det at jeg tok valget om å bare dra på en bibelskole. Jeg følte at jeg ville ha lære mer om Gud. Lære mer om Jesus og den hellige ånd, og få oppleve mer, ikke minst erfare Herren. Og da var det jo bare å komme, og jeg kjente jo det at jeg hadde det reiv og sleit i meg på mange måter, ikke sant? Det var jo litt sånn russug der, og det var litt sånn der jeg hadde lyst til å dra flere ganger. Men til å begynne med så var jeg bare der, og så over tid så kjente jeg at jeg fikk mer og mer dragning til å... altså jeg fikk en... Hva skal jeg si? Jeg fikk en lyst til å omvende meg. Det var noe som kom innifra og presset sann på. Sann omvendelse er, står det noe med i Bibelen. Ja, jeg kunne selvfølgelig bite av tennene sammen og latt være og gjøre det ene og det andre. Nettopp. Men poenget var det at det ville jeg ikke gjøre heller. Jeg ville kjenne om den hellige ånd kunne dra omvendelsen i meg, og det gjorde den. Ja. Guds godhet driver til omvendelse, altså. Amen. Det kjente jeg på det året der. Ja, nei, jeg har jo fått lov å følge David av dette året, og har jo sett det, utviklingen hans, og, ja. Og det er fantastisk å se. Og Herren har en plan med deg. Og den følger du, David, i Jesu navn. Ja. Amen, så bra. Men det sitter jo folk der ute i Norges land, kanskje også i Sverige og andre lander, som kjenner at det napper og det drar, og så er de usikre. Og hva kan vi si til dem, Arne? Som ja, kanskje du sitter der og er egentlig engstelig. Du er kanskje i den situasjonen at du ikke er vant til å være sammen med så mye mennesker. Men da vil jeg bare si til deg at ta utfordringen. Ta opp kampen og bare forse disse følelsene der. Fordi at et år på FN-bibelskolen, eller for den del høstkurset nå, så vil det gjøre mye med deg. Det går jo også an å komme bare for en måned, for eksempel. Men det er jo bra om du tenker hele høsten. Du binder ikke opp til et helt år? Nei, du gjør egentlig ikke det. Nei. Så du er fri til å gå så lenge som du kjenner du har muligheter for. Men nå utfordrer vi deg. Og David, han er en ung mann. Men vi har jo også dette året hatt elever rundt 80-årsalderen. Jeg satt og tenkte på Egil, jeg. Ja, Egil, som, ja, Vestreng, ja. Ja, som kom, jeg husker hva han sa jeg, på avslutninga. Da sto han fremme, han hører veldig dårlig, men han sto jo fremme og gått over 80 år, og gråt altså. Ja. Og fortalte fra sitt hjerte hva dette hadde gjort med hans liv. Altså en 80-åring. Og vet, da er det noe som er sterkt, og da er det noe som er i bevegelse, når ordet kan snakke både til unge og til gamle. Ja. Da er det ånd og liv, det som skjer og det som blir delt på dette her. Men den sommerbibelskolen, kan folk komme for eksempel og ha en, hva skal vi si, snuse litt på hva dette her er på den sommerbibelskolen? Ja, komme, det er undervisning fra 10 til 12 nå. Fra i morgen? Ja, jeg regner med at Rory er i gang i morgen, fra i morgen. Han kommer til Gardermoen i kveld. Og 10 til 12 undervisning på formiddagene, også er det møte klokka 9, samlingsstund, klokka 7 på kvelden. Ja. Og det er jo måltid der oppe for dem som bor der, eller om du kommer for en dag, så kjøper du deg middag eller lunsj, for eksempel. Til en billig penge. Ja, det er 75 kroner, det er billig. Mm. Da får du deilig og rikelig med mat. Og god mat. Og god mat. Så bra. Både til ånd, sjel og legeme. Ja. Er... Og så har vi David og Unn Auke da, neste uke. Neste uke, ja. Så det er 14 dagers med sommerbibelskole. Ja, det er jo juli som er satt av. Nå har vi fokus på disse to ukene nå. Ok, så får vi informere underveis da. Ja. Hvor mye vi skal ta da de to siste ukene, og hvem som eventuelt kommer. David, si litt også om fremtiden din. Hva skjer fremover med deg nå? Ja. Fremtiden min, den har jeg ikke planlagt så veldig nøye. Jeg tar det litt som det kommer, og sånn er jeg. Jeg tenker det at jeg kan ikke tenke, eller planlegge for mye fremover heller, fordi at jeg vil at Herren skal lede de skrittene.
Så jeg vet ikke. Nå jobber jeg litt. Du jobber her på Visjon Norge? Ja, jeg begynner nå 1. august, hvis alt går etter plan og kontraktskriving går i boks. Det har ikke skjedd enda, så jeg burde kanskje ikke snakke så mye om det, men det her går igjennom. Det skal nok gå igjennom, skjønner du. Ja, og da er jo fremtiden foreløpig å jobbe her på Visjon Norge og oversette fra engelsk. Og bli en del av det daglige arbeidet. Ja. Ikke en bibelskole. Nei, men, og jeg kjenner at den tiden inne. Og da hva Herren gjør med det, om han har lengre karriere eller kortere, eller om hva som skjer, det vet ikke jeg, og det gidder jeg ikke tenke så mye på heller. Nei. Jeg tar det som det kommer der, altså. Ja. Og kjenner ledelse i det. Ja, jeg stoler på at det... Nå har han åpnet en dør inn her, og da får vi se hvor den leder. Så bra. Ja. Det er jo flere bibelskoleelever som har begynt å jobbe i Visjon etterpå, vet du. Det er det. Og bare i løpet av de to årene jeg har vært rektor. Ja. Så det er jo interessant. Gud åpner veier. Ja, ja, det er det som er så spennende nå, ikke sant? Åpner dører, og, ja. Ja. Og når folk da åpner sitt hjerte for det, så kommer også engasjementet, og da sanksjonerer det i deres egne hjerter. Ja. Og så kommer man på en måte ut i den tjenesten og det kallet som den enkelte har. Det er jo det som også er hensikten og målet med det vi gjør på Bibelskolen, at vi vil ha folk ut i tjeneste. Fordi at høsten, dere, den er stor. Ja. Den er kjempestor, men arbeiderne er få. Mm. Så, og vi kommer til å mase på det, ikke mase, men vi kommer til å prente det og preke det inn og ut 24 timer i døgnet. At høsten er stor, men arbeiderne er få. Mm. Og kom, delta på Bibelskole, bli istandsatt til all god gjerning som Guds ord sier. Få luka ut litt ugress fra gården din og fra hagen din, og la Guds ord få lov til å betjene deg gjennom den forkynnelsen som kommer både gjennom TV-ruta, men spesielt da på disse bibelskolene. Og vi har sterke predikanter, lærere og de som underviser på bibelskolen. Ja, vi har flere faste lærere. Jan Hanvold er jo fast lærer på tirsdagene, Skapende tro. Andre som jobber her innenfor Visjon Norge, som underviser, foruten jeg som rektor da, Jon Egil er med. Og så får vi jo besøk på TV-stasjonen og på Bibelskolen, både fra inn- og utlandet. Så det er en bred undervisning som den som kommer får, altså. Ja. Av mennesker, som David var inne på, fra mennesker som har levd med Herren og tjent mange av dem et langt liv i Guds rike. Altså, jeg mener, jeg kan legge til en ting som er veldig... Altså, jeg har jo vært frelst hele livet, bare for å ta en veldig kort historie. Ja, du må være veldig kort. Ja, veldig kort. Vært frelst hele tiden. Jeg tok imot frelsen da jeg var en 10-11 år gammel. Lest i Bibelen opp gjennom tida. Ikke sant? Vært på møter og litt sånn, men det blir noe helt annet å gå på en bibelskole. Så det er å anbefale du som sitter og vipper og tenker hva du vil gjøre, og du føler du har litt bibelkunnskap kanskje, og sånn og sånn og sånn, men altså, det blir noe helt annet hvis du bare kommer her og prøver det. Om det er en dag eller for en uke, så er det så verdt det. Og da, dessuten så setter du ballen over til Gud. Hva er det Gud vil gjøre nå? Så bra. Så tar du det derfra. Ja. Ja. Det får bli det siste motivasjonen og inspirasjonen til deg, til at du ringer oss, tar kontakt med oss, besøker oss, og som sagt, det begynner allerede i morgen med Rory Kay, som er en dynamisk, fantastisk, herlig broder. Ja. Og han, når han forkynner, så er det liv i stua. Så jeg må få lov til å takke dere for at dere kom og tok dere tid til å komme. Vi gleder oss til å gå et år til med deg, Arne. Det ser jeg virkelig frem til. Og jeg tror det skal bli et vanvittig rikt år. Amen. Takk skal dere ha for at dere kom. Takk. Da er vi inne igjen, vet du, her fra studio i Drammen. Og vi har fått en litt sånn annen setting her akkurat nå. For nå har jeg fått Mona og Sten på den siden av sofaen. Og så er det jeg som sitter her på denne siden av sofaen. Men i morgen, da snur jeg. Da er det dere som skal sitte og styre. Og dette skal vi snakke om litt nå, et par timer fremover. I morgen snur vi alt på huet. Så da snur vi alt på huet. Hva er det vi driver med her på Visjon Norge? Vet vi ikke vårt eget beste, eller hva er det som foregår? Nei, men er ikke det litt ordentlig da, at det kan være litt sånn?
Du, det er litt sunt å sitte på den siden her litt, Oda, og kjenne litt på det her. Nå skal du få ballen og holde i den og prate. Ja, for dere er jo vant, du også, Sten, er jo også vant til å styre showet litt. Og prate og være motivatører og oppdateringer og alt dette her, og gjøre intervjuene med disse gjestene som kommer. Og så er det vi som velger hva vi vil snakke om, kan du si. Ja, og nå er det jeg som skal grille dere på en måte. du, men grilling, det skal vi jo... Du skal jo være grillkokk. Ja. Fint å få øve deg litt i kveld, da. Ja da, det tror jeg skal gå bra, ja. Jeg må ikke det blir sånn med oss at du griller, og så må hive oss til katten, da. Ja, Arne, han bemerket jo den kommentaren. Han sa, den der må han ha tatt på sparket, sa han. Vi gjorde jo vel for så vidt det da, når vi sendte den reklamen som dere akkurat har sett nå. Det braker løs med sommerstudio i morgen. Ja. Så spennende. Hvem vil fortelle litt om det? Du, Mona, kan si litt. Ja, sommerstudio begynner altså i morgen, og holder på til den 11. juli. Vi sender det hver dag med forskjellige gjester, og tempo blir jo litt sånn litt kjappere enn vanlig studio direkte, selv om det går i studio direkte tiden. Så det blir litt en sånn veldig snev av sommer. Det skal være sommer, og det skal være litt kos, og det skal være grill og sol. Må vi stille? Ja, vi har bedt om sol. Ja. For alt skal jo foregå ute. Ja. Mm-hmm. Det blir deilig. Ja, fortell mer i forhold til det, det skal være i 2 timer, fra 8 til 10 hver kveld. Så da, hva skjer da med callcenter? Nei, du vet, vi har aldri hatt callcenter i julimåned. Nei, så folk flest vet om det. Hva med nye folk som ikke vet om det? Nei, de får sende sms. Vi må reklamere med at du kan bruke sms. Det kan de. For den når igjennom uansett. Ja. Mm. Ja. Hørte du det? Da kan du også bruke sms, men alt dette her som gjelder den biten her, det vil du få informasjon om fortløpende etter hvert som vi siger videre i programmene. Så jeg ser veldig frem til dette her. Jeg skal jo stå og grille litt og hva dere kaller det for? Grill og gitar? Ja, grill og gitar. Ja, jeg synes det passer bra. Det blir masse live-musikk. Det har jeg skjønt. Mm. Men både fra gjester også, og kokken som står i griller. Stort sett hver dag så har vi en artist, en gjest som spiller og synger. I tillegg til kokken, du, og neste uke kokken Arne. Åh, så herlig. Så det blir masse sang. Men dere skal også lede da i 14 dager nå. Ja. Ja, dere skal være de som skal være der. Ja. Unntatt lørdag og søndag. Ja, da tar vi fri. Da tar dere fri. Ja. Mm-hmm. Men skal vi røpe allerede hvem som kommer i morgen, eller? Som... Ja, vi kan godt røpe hele sommeren, vi. Ja? Ja, det gjør ingenting det. Ja, ja. I morgen så kommer jo da den store artisten Christian Ingebretsen. Det er stort. Han er en veldig kjent artist, kanskje ikke for den eldre garde. Jo, eldre. Ja, de kjenner jo pappaen hans. Da ser du på meg. Vi har jo lagt ut et bilde, vi hadde et bilde av noe, men de kjenner jo pappaen hans. Ja, Stein Ingebrigtsen. Stein Ingebrigtsen. Ja. Han kjenner de jo fra, ikke det, hva var det han sang i? Hva var det de hette for noe de? Med Inge-Lise Rypdal. Og... Mister Norsktoppen ble han i hvert fall kalt. Ja, det er helt sant. Det er riktig. Det var på 70-tallet. Ja. Jeg tror det er mange som også kjenner Christian som kommer i morgen. Han er jo mest kjent for A1, da, den popgruppa boybandet som ble startet, var det i 1998 eller noe sånt, og var 4 stykker frem til 2002, og så ble de oppløst, men så har de kommet sammen igjen, 3 av dem, og holder fortsatt på. Og han er kristen og fratronemann. Ja, det var akkurat det jeg skulle spørre deg om, liksom, for det er jo ikke vanlig at vi har så stort, fint, celebert besøk fra en verdensartist, for det er jo det han er. Ja, han er jo han det. Han er en verdensartist. Ja. Og det er jo ikke vanlig dagskost hos oss at vi har... Nei. Så det må jo være et engasjement. Han er troende. Ja. Fortell. Og det er jo et must for oss da, at gjestene våre er troende. Mm. Vi ser jo kun etter det, og dessverre så har vi ikke så mange verdensstjerner norske som er troende. Nei. Så vi er på jakt som etter vet om, som vi vet om. Så vi leter jo etter dem hele tiden da. Ja. Men målet er jo ikke alltid å finne de mest berømte. Men det er jo litt gøy innimellom da. Hvis det er kunne... det, så kan vi få litt blest rundt, rundt oss. Mm. Men vi får en på onsdag også, vi som er like godt kjent. I hvert fall bildet han. Mm-hmm. Kjell Elvis. Ja, Kjell Elvis selvfølgelig. Ja. Han er jo en ganske profilert kristen.
ja, kristen kar. Ja, og Kjell Elvis har jo, er jo like godt kjent ute i den store verden som han er i Norge, han også. Ja. Ja. Mm. Men sånn rent innholdsmessig i disse programmene som vi skal kjøre nå, hva skal dere prate om dagsaktuelle ting? Skal det være Guds ord? Skal det være noen undervisning der? Hvordan har dere tenkt at det skal foregå? Selvfølgelig må vi ha Guds ord, så det skal vi ha. Men lange andakter og dype andakter, det er det ikke. Vi fokuserer heller på å snakke med gjestene når det passer seg selvfølgelig om å komme nærmere inn på Guds ord. Men det blir korte andakter. Og det blir en liten quiz, for vi må ha noen premier å sende ut. Så denne gangen her blir det en bildequiz. Sen. Ja, vi har tenkt å ha en bildequiz denne gangen. Vi har jo hatt forskjellige varianter. Og denne gangen så har vi tatt en del bilder som har litt forbindelse med Visjon Norge. Mm. Og da er vi spent på om seerne kjenner igjen det da. Ok, ja, men så spennende da. Da har vi jo litt å se frem til. Og dette skal være daglig. Daglig. Men det som er litt spesielt er jo, vi har jo på en måte litt sånn premiere av et program som skal sendes her på Visjon Norge, som kalles Visjonens frukter. Riktig. Det blir litt spennende, det gleder vi oss til. Mm. Og for å forklare kort om det da, så det er jo en del frukter av visjonen ved Visjon Norge. Mm. Selvfølgelig mennesker blir frelst, men det er jo flere frukter enn bare det også. Mm. Og der har noen av gutta vært reist rundt i landet, for å si sånn, mm. og intervjuet og laget kjempefine saker om det. Ja. Jeg mener, så lenge vi har holdt på i så mange år som vi har gjort, så er det klart at det må bli noen frukter. Ja. Og jeg vil tenke som så at det er jo ikke, altså, vi har fått noen som har gitt seg til kjenne utifra hva som har skjedd med livet dem sist. De har fått livene sine forandret gjennom ordets forkynnelse og gjennom forbønn. Men det er jo ikke alle som har gitt seg til kjenne. Derfor så har vi satt i gang da dette som vi kaller for visjonsfrukter. Vi vil gjerne ha kontakt med deg som har opplevd at noe har skjedd radikalt i livet ditt med en forandring til det bedre, selvfølgelig. Mm. Et bønnesvar eller hva det noe enn måtte være du har opplevd, som er kalt visjonsfrukten. Vi skal litt lenger inn på det litt senere ut i programmet, mm. for da skal vi også vise et innslag fra nettopp den programserien som kommer. Jeg har lyst til å si litt om det, Jon Egil, at i morgen som vi startet med det, så har vi vært så heldige at vi har fått den vi startet med i morgen. Den personen kommer også i studio i morgen. Så flott. Ja, og det er litt gøy da. Ja, det er gøy. Som en frukt av det arbeidet. Som en frukt av det arbeidet, ja. Så spennende. Så det synes jeg er herlig. Vil det bli en sånn daglig greie, det gjelder? At det kommer noen... Nei, ikke at det kommer fra for, den serien. Det er ofte langt unna og sånn. Mm. Men hvis vi kan ta litt av det videre i forhold til... Nå har dere jo muligheten, nå er vi på direkten. Vi annonserer vårt eget arbeid i forhold til visjonsfrukter. Hva kan vi si til folk som kanskje sitter og har opplevd en sterk forvandling og forandring i sitt liv? Og så vegrer seg kanskje litt. Nei, jeg vil ikke på TV. Det er så mange ting som går i hodet på folk. Sitter med sperringer. Er det så farlig å være på TV? Hva er viktigheten av å gi det budskapet? Jeg kan si litt om det, for jeg snakket med mange mennesker om akkurat det der, Jon Egil. Og som jeg pleier å si, historien om da Jesus helbreda de 10 spedalske, så var det en som kom tilbake og ga Gud æren. Og jeg har tenkt mye på det, og jeg ønsker å være som den ene. At jeg gir Gud æren når noe har skjedd. Og det oppfordrer vi også dere som sitter hjemme der, dere som har opplevd noe med Gud, at Gud har helbredet deg, at du har blitt velsignet uansett hva det er. Ta kontakt med oss og vær med slik at vi kan gi Gud æren for det. Mm. Det tror jeg er veldig viktig. Ja. Og i en sånn setting så er det jo ikke noe direkte man ber dem om å være med på egentlig. I denne programmet Visjonens frukter er jo et opptak. Som går, og det vil bli redigert. Så noe farlig er det jo absolutt ikke. Nei, det er vel det mest safe vi kan gjøre i så måte. Mm. At vi redigerer jo, og den som da skal se det vil sikkert få se det før det blir sendt. Mm. Og på en måte godkjenne det da. Man får lov til å gjøre feil og... Mm. Og selv på direkten så er det lov til å si feil. Selvfølgelig. Og det er heller ikke det er noe farlig. Det gjør vi jo hele tiden her. Forresten, nå sa du noe feil. Nei, da var tur. Nei, men jeg tenkte på de da som sitter og kanskje sliter litt med akkurat de sperringene om det å komme seg på TV. Men hvis du snur på det litt, da, og så sier du at det kan hende at det du har opplevd i ditt liv,
som en forandring i ditt eget liv eller noen i din nærhet. At det kan være et sterkt vitnesbyrd. Det kanskje akkurat noen andre som trenger å høre akkurat det som skjedde med deg. For at andre mennesker skal komme til tro. Og da sier jeg, vil ikke du det skal skje? Mm. Og det som er så fantastisk med vitnesbyrd, ingen kan jo ta fra deg det. Ingen kan si, nei, det der stemmer ikke, det der er feil. Det er jo nettopp det som er så unikt med å kunne fortelle det. Mm. Det personlige vitnesbyrdet, det er det sterkeste vi kan oppleve. Det er det. Og sånn er det også med frelsen. Den er helt individuell. Mm. Den oppleves forskjellig fra den som opplever det. Fra menneske til menneske. Og det er jo det Jesus sier, at vi skal gå ut. Vi klarer ikke å la være å tale om det vi har sett og hørt. Så vi vil jo bare oppfordre deg, vi, til å ta kontakt med oss når det gjelder ting som har skjedd i ditt liv gjennom Visjon Norges arbeid. Det er jo mange som har gjort det da, og gitt seg til kjenne ved at de har fått forandring, fått helbredelse og det ene med det andre. Så vi takker jo Gud for at de gjør det, men vi vil så gjerne ha flere, for vi tror at det vil generere noe, få en synergieffekt på at det vil at folk får en oppvåkning og skjønner og forstår hvor viktig det er å dele nettopp det personlige vitnesbyrdet. Så det skal dere også få på, ha med på studio direkte i morgen og utover, men ikke daglig. Vi skal ha en snutt av det daglig. Vi skal ha det. Vi får i hvert fall ett, kanskje to. Wow, hver dag. Ja. Ja. Men gjester i studio som har vært med på det her, det blir i morgen. Det blir i morgen. Mm. Har du noen navn på den personen som kommer i morgen? Ja, vi må nesten si det. Ja, ja, jeg har det her, skjønner du. Og du kjenner, jeg tror du kjenner henne. Du har vært en del på gjestegården. Solbjørg Ulland. Oh, ja. Fra Kongsberg. Ja. Ja, så vi gleder oss til at du skal komme, Solbjørg. Så... Det er kjempebra. Ja, jeg gleder meg også. Men vi kan jo snu litt på nå. Da kan jo en av dere spørre meg, ja, hva skal du gjøre i morgen, Jan Egil? Ja. For eksempel. Det er jo jeg veldig spent på da. Jeg som er så glad i mat. Ja. Ja, ja nei, jeg har jo fått engasjert kona mi litt i dette her. Så jeg tror hun sitter hjemme nå og leiter opp litt marinader og litt sånt da. Vi skal ta generell grillmat. Men kanskje litt utover det som er tradisjonelt. For det går jo an å grille frukt. Og frukt, ja. Frukt, ja. Og det går an å grille grønnsaker. Og vi tenker på sommerlige desserter når man har spist grillmat. Så vi får se. Det kan bli litt spennende. Jeg er jo, som du vet, utdannet kokk og stuert. Ja. Så det er, sånn, det er den faglige delen av Jan Egil. Ja. Jeg får ikke håpe dere blir skuffet. Nei, men da får vi blir det for dårlig, så får vi gi det til katten. Det hører jeg, Jon Egil. Nå fikk jeg en idé nå. Ja. Det vi kan gjøre, vet du, hvis du har noen oppskrifter på mange av dem som du vil lage, ja, så kan vi legge ut det på hvem siden vår. Ja, da, men det gjør vi, vet du. Det kan være kjempegreie. Men som gode kokker, vet du, de har ikke oppskrifter. De sitter her oppe, ikke sant? Og så bare ta litt av det, og ta litt av det, og så si, åh, så god mat det var. Men vi skal prate mer med dere om studio, sommerstudio, er det det vi kaller det? Mm. Sommerstudio, som begynner altså allerede i morgen, og du har veldig mye bra å se frem til. Jeg gleder meg veldig til å stå der og grille. Tenker bare å bli pølser jeg med meg. Henning Gustavsen er faktisk en av de som skal besøke oss. Men kanskje ikke denne uka, men... Neste uke. Han kom på onsdag i neste uke. Neste uke, ja. Hva kan du si om Henning? Henning kan jeg si mye godt om. Han er en reisende gutt. Bor i Rakkestad i Østfold. Han har ikke vært frelst i så mange år. Men han har blitt radikalt frelst. Ja. Han var jo som mange reisende. Drev å handle litt og trikse litt og mikse litt og sånn. Men så fikk han et møte med Jesus. Og han ble radikalt frelst, får jeg si. Nå i det siste, da, så har han vært musikkleder i Evangeliesenteret. Og reist rundt med Evangeliesenteret og ledet sentermusikken. Det er det jeg har hørt, da. Ja. At han er en fantastisk musiker og sanger. Jeg spiller jo med Peter, blant annet, på keyboard her. Ja. Og Kjetil på trommer. Og de kjenner til Henning og har reist med Henning og... Og de sier bare positive ting om den. Ja. Og han er en dyktig musiker. Ja. Så da må jeg møte den, vet du. Ja, men så han går inn i en annen rolle nå, da. Det er jo litt derfor han kommer hit til oss, for å fortelle om det. Og så går han inn som forstander i en menighet.
Så det er jo litt bort på Vestlandet. Hvor lenge hadde den vært frelst? 6-7 år. Det er ikke noe de mer. Er, ja. Det står i respekt da. Ja. Jeg vet hvor han skal, og jeg. Ja, du vet, ja. Ja. Det er oppe i Åndalsnes. Åndalsnes, ja, stemmer, stemmer. Så, men han har jo, etter det jeg har blitt fortalt, så har han reist og vært oppe i Åndalsnes. Ja. Og hatt diverse konferanser. Ja. Hvor blant annet Peter fra oss har vært med og deltatt. Mm. Så nå har han altså fått pastorkallet ja. Til å komme seg. Så det er spesielt altså. Ja, så det gleder oss. Så han vil sikkert snakke litt varmt om det han da. ja, han så vi gleder oss da Henning skal komme. Ja. Ja. Sånn som når dere sitter og jobber utenfor sending på arbeidstida og skal forberede dere til et sånt arbeid som ligger nå 14 dager fremover. Hva er det første dere tar tak i, Mona? Det første vi tar tak i, det er jo booking av gjester, egentlig. Ja. Vi må begynne i god tid, fordi at det er om sommeren, mange er på ferie, og det er en kabal å få til. Det er en lang kabal å få til. Ja, men du sier i god tid. Ja, vi begynte vel hvert fall 2 måneder siden. Ja. Og så skal jeg bare si litt det som jeg har sagt til Mona, at når vi skal se etter gjester, må vi begynne å se på øverste hylle. Vi gjør alltid det. Og det betyr? Det betyr at vi må se etter dem som er mest ettertraktet, som vi ønsker mest. Ja. Ja. Men nå skal du være stille litt, for nå var det Mona. Ja, men jeg skal si litt om henne, skjønner du? For jeg sa det til henne, og dermed så var det gjort. Hun var fenomenal til å få kontakt med mennesker. Ja, har kabalen gått opp, Mona? Kabalen har gått opp. Den har det. Men det her må man jo gjøre innimellom alt annet, så det er ikke noe man kan sette av tid til. Nå begynner vi med det. Det er noe man må ta seg tid til. 5 minutter her, 10 minutter her. Du må få det. Du må alltid ha det i bakhodet, så det er en prosess som pågår helt til. Nå er finalen kommet, nå kan vi slappe av på den fronten. Men det må du også jobbe med innimellom alle lunsjdirektesendingene. Vi har hatt lunsjdirekte i 6 uker. Studiodirekte skal altså inn i gjester, så det er masse. Det er ikke noe vi kan sette av tid til, men det er noe som må gjøres innimellom. Så det er et prosjekt i prosjektene? Ja. Wow. Da krever det sin kvinne og sin mann. Og sin mann, Sten. Ja. Vi må legge kjøreplaner. Men dere to sitter her, men det er jo flere i arbeid som på huset her også som skal delta i produksjonen her. Jeg får til det. Nå tenker jeg spesielt bak kamera, men er det noen som hjelper dere med typ booking av gjester, og den planingen og den kabalen for å få den til å gå, Sten? Ja, jeg får si ja. Vi spør jo alle om de kjenner noen, og vi får jo tips fra den ene og den andre. Folk sender oss mail, sender oss SMS med navn, adresser. Så det er jo sånn det er. Ja. Ja. Men det er ikke første året vi gjør dette her. Nei, vi hadde dette i fjor og året før. Og hvor lenge har du gjort dette, Sten? Nei, jeg har jo holdt på sommeren i 4-5 år vel. Mm. Men vi satt og snakket om det i dag. Mona kom med for 3 år siden. Eller det er tredje sesongen. Tredje da. Sesongen, ja. Som vi kjører sommerstudio. Ja, jeg husker veldig godt at Inger kom til meg. Og så sier, for jeg sier, vi må finne noen yngre mennesker. Det må være noen flere programledere. Vi er bare gamle gubber, sa jeg. Til Inger. Og så sier hun, ja, det er en dame i menigheten vår som går der. Som jeg tror kunne passe fint, sa Inger. Han holdt til meg. Og så tok vi kontakt med Mona, og her sitter hun. Ja, så bra. Så du kjente at det dro i hjertet med en gang, eller? Jeg kjente at egentlig var det så mye stormer rundt, så det fristet egentlig å si nei, det, jeg orker ikke mer akkurat nå. Men så kjente jeg at det var noe som dro, og at jeg ble veldig glad, og jeg kjente Guds fred, og jeg bare kjente at åh, det her gleder jeg meg til, og jeg fikk virkelig glede, da, så jeg måtte jo bare si ja. Ja. Og så er det tredje sesongen du gjør det nå. Ja, jeg er imponert over det, den innsatsen du gjør. Men altså, dere jobber jo når andre tar ferie. Men så tar dere jo ferie da ut på høsten også. Da. Og da kan du si, de som jobber da, misunner jo dere for at det, nå ligger de på en god strand langt nede i et varmt land, mens vi begynner å få kjenne på høsten. Men så klart, det er dere vel unnt, altså, for dere gjør en kjempeinnsats, det må jeg bare si. Men jeg visste ikke at det var sånn et prosjekt i prosjektene. Det er jo ganske krevende, da. Ja, det er jo ganske krevende, men det går veldig fint, egentlig, for vi brenner for dette. Ja, det er akkurat det det er. Ja. Dere er ildsjeler, begge to. Ja. Og det er sånne vi trenger her, vet du. Men jeg tenkte på en annen ting, Sten. Du sier tips fra andre.
kan det være folk som sitter i stua hjemme som Ja, det er det også. Vi får mailer og sånn fra seerne våre, og det er vi kjempeglad for. Så, og det er vi fremdeles åpne for. Ja, og ja. Kjære, vær så snill. Har du tips om noe, så bare send oss en mail. Ring inn og gi tips, for vi trenger det. Vi har fått mailer, men de forteller hvordan de ble frelst. Og det var en her som holdt på å drukne, lå på 10 meters dyp. Det er en av gjestene som kommer. Og hvordan Gud møtte han, og han. Det er virkelig spennende historier, og sånne tar vi jo tak i og får inn i studio. Jeg tror ikke det er hvem som helst som kan ha en sånn oppgave som dere har. For dere må jo ha noen antenner ute når det gjelder det å snappe opp historier og være våkne for historier som virkelig andre, som dere vil at andre skal få del i. Ja, men så blir det litt av det som vi nevnte på i stad, Jon Egil, at det er en hjertesak. Ja. Så jeg må si personlig, så jeg kobler jo aldri helt ut. Nei, altså, Sten, du, sånn som jeg kjenner deg, så lever du med hjertet på utsida. Så det, du er en hjertemann, hele mannen. Nei, og du er, vi er veldig takknemlige for at du er den du er. Og du må ikke begynne å forandre på det. Og du er ikke for gammel, og du er ikke gubbete. Så du der i deg, det må du slutte opp med. Du er bare tull og tøys. Du er en frisk, framåstormende, ung som ørnen. Ja. Og det er så mange som, du vet det også, Sten, som setter pris på. Ja, da. Men det er nettopp sånne ildsjeler som vi trenger, som dere to. Så, og dere er et kjempefint radapar. Ja, da, jeg må si det at jeg beundrer henne hvordan hun jobber, altså. For jeg er jo sånn at det går litt på rutine noen ganger. Og jeg har en veldig stor bekjennskapskrets, et stort nettverk. Og kan litt om den ene og kjenner den andre. Men Mona forbereder seg så godt. Så hun kommer til meg liksom her med den lista, vet du, over ting om personer. Og det er jeg kjempeglad for. Så bra. Ja. Du er jo lærer i bånd. Du er faglig utdannet som lærer. Ja, jeg er det, altså. Så da har du litt pedagogikk i Pedagogikk og litt av hvert. Bruker du noe av det i det her, eller? Du, faktisk så har jeg kjent med en gang at jeg får jo bruk for lærerutdanningen min. Jeg tenkte at jeg har hørt at en lærer, du kan brukes til alt, har jeg hørt. Men, ja, men hva da? Men faktisk så kjente jeg på Visjon Norge at jeg får jo faktisk bruk for den. Det å planlegge og strukturere, og det med kommunikasjon, hvem ser på. Ja. Gjøre ting i riktig rekkefølge. IT er jo også i den utdannelsen. Ja, så bra. Man får faktisk bruk det, og kunst da, litt sånn kunstnerisk. Og. Ja, vi skal straks gå inn i et innslag, men vi har jo da jobbet med den serien Visjonens frukter. Og det er jo nettopp det du også får se, da, at det gir jo frukter, det dere gjør, for at dere får kabalen til å gå opp. Og bare det trengs det salvelse og kunnskap til å gjøre. Så dere er salva personer, og vær så snill, kjære seer, be for Mona og Sten. La dem kjenne at de har bønnestøtte av de i kveld og alle dagene fremover. Skriv dem opp på bønnelista di. Be for Mona og Sten. Det er lurt. Vi skal få et innslag. Følg med. Hallo, Svein. Hallo. Så her da, nå er vi klare til å dra. Nå er vi klare. Ja, vi får ta inn her. Her er nye partnere, og så bjella vår. Og så skal jeg hente bagasjen. Altså. Vi regner med å få en del nye partnere. Ja. Det er veldig bra. Vi kan jo si, Visjon Norge, vi reiser nordover nå. Vi skal besøke mange steder. Vi skal ha pinsa i Bodø. Men aller først så skal vi til Oppdal Kristne Senter. Derfra så skal vi til Stjørdal, så skal vi til Sandvik Folkehøyskole, og så blir pinsa i Bodø, og derfra så kjører vi ned til bønnesenteret til Håkon Fagervik, og avslutter i Tynset. Før vi reiser hjem igjen. Så dette her skal gå til seier, og det er skjemaene for nye partnere som vi har tenkt å få på turen. Ja, så har vi noen. Ja, jeg får hente bagasjen. Det må du gjøre. Har du så lite? Ja, det er ikke mye jeg trenger, vet du. Jeg har en ting som er kanskje viktigere, som jeg må hente. Det er noen rene skjorter. For vi må mye, kan ikke gå i samme skjorta. Da skal jeg plassere dem.
Det der, ja. Nystrøkene sådan. I dag til evig tid, den samme Jesus er. Han hjelper hver og en som er i nød. De sårede og sønderknuste hjerter er han nær. Han vekker sjelen opp fra syndens død. Og du er med. Han lever, ja, han lever, kan aldri dø igjen. Han ber for deg som strever til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og klar, fremveller fra hans sår. Så den som tror en herlig frelse får. Her er det mat å få. Mat, det er godt. Må ha det. Ja. De blinde ser, de døde hører, og de lamme går. De bryter ut i jubel. Han må gå først, for han er litt større enn meg. Og vi er med og synger. Han lever, ja, han lever. Det er rart med det der. Kan aldri dø igjen. Han ber for deg som strever til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og kald. Fremveller fra hans sår. Så den som tror en herlig frelse får. Guds nåde gaver deles ut til den som inte tar. De nyter frukten ifra Kanans land. Fra hel. Ja, nå har vi kommet til Oppdal, og det er første stopp på Visjon Norges tur i nord nå i 2014. Og i dag skal vi besøke Oppdal Kristne Senter, og nå skal vi ha en prat. Med og så kom vi hit inn. Du, Sten, det her var fra den, hva skal vi kalle det? Misjonsturen vi hadde, ja, for ikke så veldig lenge siden. Nei, med Jan Hanvold i spissen, ja, deg, Svein Jonsen, ja. Leif Inge, Marianne. Vi kaller det for Visjon i Nord. Visjon i Nord. 2014. 2014, ja. Og vi la på det 2014, for tanken er at vi skal gjøre det hvert år. Så bra. Ja, på forskjellige steder da. Ja, og gjøre hva da? For den som har sett, så dette her for første gang, hva, ja, var det vi så? Jo, jeg skal fortelle litt om det. Jan er jo veldig begeistret for støttepartnere, ikke bare han, men det er flere av oss. Det med støttepartnere, det er det som holder Visjon Norge oppe. Og vi har i de siste årene reist veldig mye rundt og besøkt støttepartnerne. Vi har besøkt menigheter, har sånne partner- og seertreff og sånn. Men det har stort sett blitt Østlandet, Sørlandet, Vestlandet. Vi har begrenset oss til Østlandsområdet. Ja, og nå i det siste så har vi vært noen ganger oppe i Trøndelag, men lenger enn ditt har vi ikke kommet. Mm-hmm. Og så satt vi og snakket om det for en tid tilbake, at vi må nordover. Og Jan hadde et veldig ønske om at vi kunne være i Alta, i Finnmark, i pinsen. Det prøvde vi lenge å få til, men det var vanskelig. Veldig vanskelig, for det er pinsestevner, og det er mange ting som skjer, så vi fikk det ikke til. Men så fikk vi gå i Bodø. Philadelphia Bodø sa velkommen til oss i pinsen. Ja. Og det var vi kjempetakknemlige for. Mm. Og da la vi opp en rute som vi reiste oppover, da kjørte vi med bobil. Svein Jonsen har bobil, og vi kjørte med han.
Og Leif Inge Sandnes og Marianne har bobil, så de kjørte også. Og det var fantastisk. Som vi så her nå, første stopp, det var Oppdal Kristne Senter. Og det var en festreise. Ja, og dere hadde da møter fra dag til dag, reiste fra sted til sted. Ja. Det var som en slags turné, en reise, nettopp for å holde møter for partnerne. Ja, det var det vi gjorde. Ja. Og det var en vellykka festreise. Ja, vi må si det. Det er klart, vi ønsker alltid mer folk, og det var vanskelig på grunn av at det var pinse. Folk var bortreist i pinsen, de var her og de var der, og det var mange ting. Men jeg ser for eksempel i Bodø, som vi var, så var det en 70-80-90 mennesker hver dag. Vi var der i 3 dager. Åh, det er jo fantastisk bra. Ja. Ja, og ingen skal forakte den ringebegynnelse. Nei. Som det står i ordet. Og dette så gir du, det skal vi gjøre hvert år. Ja. Hva med Sverige? Jo, dere kjørte oppover nå, så var dere innom kanskje Sverige? Nei, vi var ikke det. Vi holdt oss på denne siden av grensa. Mm-hmm. Og vi har snakket om Sverige også. Så du vet, det tar tid å kjøre. Det er store avstander. Så vi har snakket litt om neste år, at vi kanskje skal bruke Finnmark, men da må vi fly opp. Og leie biler der oppe og kjøre. Ja, jeg trodde det også, men vi traff en, hvor traff vi han? Han traff vi på Sandvik Folkehøyskole. Og han var pastor i en menighet oppe i Finnmark. Og han sa, når dere kommer oppover, så skal dere få låne en minibus av oss som dere kan kjøre med. Så bra. Så det er velvillig overalt. Det er velvillig, så bra. Ja. For det er jo viktig at vi har. Ja. Så det vil bli en tilsvarende tur neste år. Ja. Det garanterer du. Ja. Så da må du se opp for vi som Norge som er på veien og skal besøke akkurat ditt sted. Skal vi gi noen oppfordring nå? Om det er noen som kjenner at de vil gjerne ha besøk, ja, vil være med og arrangere. Gjerne det. Og i forhold til at i år så stoppet det kanskje litt på noen områder, at det var stevnet litt andre steder, at vi nå kan bare slenge ut invitasjonen. Ja, for det er jo ikke snakk om bare nordover. Nei, det er Vestlandet også. Vestlandet, Sørlandet, Østlandet. Østlandet. Ja, ikke minst. Jeg har gått med noen tanker nå, jeg har begynt å jobbe med det allerede, rundt Mjøsa, distriktet der. Det er jo menigheter overalt. Ja, Østerdalen. Ja. Så jeg må bare si det at om det er noen der ute som enten driver en menighet, er i en menighet, men kunne tenke dere besøk av Visjon Norge, ta kontakt med oss. Ja. Vi ønsker å besøke dere. Jeg tror nok at det tok mer enn kanskje 2 måneder å planlegge denne turen, Sten, enn det gjorde for Mona og dere å ta ting innimellom når det gjelder å planlegge dette sommerstudiet som dere har gjort. Du holdt på lenge med den turen. Ja, det gjorde du. Jeg var jo med litt i starten. Men det også var jo innimellom, da. Ikke sant? Og det er også en kabal som skal gå opp, all dette planleggingen og telefoner, ikke minst, mailer med folk. Det ting skal liksom koordineres og administreres. Men dette skal altså vises i sommerstudio, da? Ja. Mm. Mer innslag fra det som skjedde. Hver dag skal vi ha innslag fra Visjon Nord. Ja. Hvor vi snakker med partnere og hva... Ja. Så bra. Og så, men, ja. Bare si som det var nå, at Oppdal var jo første stopp. Derfra så gikk turen til Stjørdal. Det var neste stopp. Og så gikk det derfra til Sandvik Folkehøyskole. Og videre da igjen til Bodø, Philadelphia Bodø. Da var vi dit vi skulle i pinsen. Det var liksom siste stoppested. Ja, der er NSB også stopper. Ja. Og så hadde vi da tilsvarende nedover igjen. Riktig. Så det var både oppover og nedover. Ja. Men dette skal vi altså da få se når dere da kjører sommerstudio nå i 14 dager. Så bra. Så mye spennende å se frem til. Hva? Herlig. Ja, vi gleder oss. Ja, det gjør jeg også. Men skulle vi snu litt på det der at dere skulle spørre meg om... Nei, jeg bare tuller. Jo, vi skal ikke gjøre det. Mona, du sitter med noen... Vi må ta... Ja. Altså, vi har jo flyttet hele callcenteret inn her nå. Ja. Nå er dere her, så nå skal vi ta litt callcenter-oppdateringer. For deg som lurer på, hvor blir det av bønnehemmene? Bønnehemmene får vi inn. Og du, Mona, du har fått noen oppdateringer. Her har vi fått noen oppdateringer, ja. Det er fra Tau. En som sår inn for frelse og helse til familien på 5000 kroner. Og så har vi fått fra Varteig en engangsgave på 6000. Tusen takk for det. Mm, veldig bra. Men jeg har fått noen her som jeg har lyst til å lese. Kom igjen, det var en som takket for en fin kanal. Da. Det er jo takke. Og kommer på sommerbibelskolen fra Eina.
Så flott. Ja. Vi satt og snakket med både David Sagen og vår kjære rektor Arne Pedersen her nå i første timen. Ja. Kjekt. Og så det en her som gjerne vil være med å støtte angående tekstmaskin. Jaha. Ja. Hva slags støtte snakker vi da? Snakker om økonomisk støtte? Økonomisk støtte, da. Så bra. Hjelpe til med penger angående det. Mm. Bra. Og så har vi fått en her fra Lindesnes. Forslag til gjest i sommerstudio. Ja. Nå vil vi bare si det at sommerstudio i år er jo full. Er planlagt. Men vi har jo gjester hele året, vi. Ja. Og det en som foreslår Finn Arne Lauvås fra Karmøy. Ja. Ja. Så veldig hyggelig at folk er med og kommer. Det tydelig at folk ser på det, og følger oppfordringen som vi gir. Ja, ja. Det der setter vi pris på. Så det der skal du bare fortsette med, og kom med tilbakemeldinger. Som vi sier her når vi hadde lunsj direkte her nå, kom med både ris og ros. Vi tar gjerne imot alt sammen. Men det klart, for mye ris, da får vi vondt. Så når du skal rise, så gjør det mildt. Det står da, vet du, at et mildt svar, det demper harme. Og det er legedom til våre kropper og sjeler. Jeg også fikk noen takkeemner her. For vi har fått inn masse bønneemner. Vi skal ta dem litt senere ut i sendingen. Men jeg har fått fra Engevågen et takkeemne som avverget faktisk en skilsmisse etter et forbønn. Og det er ganske sterkt. Vi takker for det. For at du gir deg til kjenne, ikke minst. Ifra Gildeskål. Det har jeg aldri hørt om hvor her. Jo. Hvor ligger det? Postnummer. Det står ikke. Det står et telefonnummer. Det er nok oppe i Sør-Trøndelag. Ja, det er i Nordland, Nord-Trøndelag oppi der. Innringer har blitt helbredet for urinveisinfeksjon. Det er og salten i Nordland. Salten i Nordland, ja. Der har vi det. Innringer har blitt helbredet for urinveisinfeksjon og hjerteproblemer etter forbønn. Og så er det en som også i Rågrann som ligger på sykehus og takker for fin kanal. Ja. Det som jeg har opplevd med disse årene som jeg har vært her, og de gangene, antall gangene som jeg har vært på K-senteret, sitter både foran kamera og bak kamera, men det å sitte og ta imot telefoner, det er spesielt. Mm. Det er da du opplever temperaturen i det åndelige Norge. Mm. Mm. Hvor egentlig hvor stor nød vi også har i vårt land. Blant kristne. Hvor mye sykdommer, skrøpeligheter og plager. Og, hva skal jeg vel si? Jeg må nesten si 99,99% av de som ser at de takker for kanalen. Og hvor viktig det vi holder på med, hvor viktig det er for den som hører på. For det er mange som sitter der ute som har ikke sjans til å bevege seg ifra sykeseng. Fra sykesenga si, både hjemme og på institusjoner, hvor det eneste de får av åndelig mat er gjennom Visjonen Norge. Så Mona, jeg vet ikke, er det verdt å støtte et sånt arbeid? Du, det er virkelig verdt å støtte, og jeg hørte akkurat min mamma fortelle om Visjon Norge da. Så for seg en stor båt som fløyt på en flod, og i en flod, en stor elv, så kan det jo være mye, ikke sant, tømmer, mye rart. Kanskje ikke alle liker alt som er inne i den elva, men det viktigste er at båten kommer fram, og at evangeliet når ut. Og Visjon Norge er jo med på, virkelig er den floden da, som bringer evangeliet ut. Mm. Men hvordan skal vi få flere folk til å skjønne og forstå det? Jeg tror vi må bare være åpne og vitne om hva vi føler og opplever. Og jeg må si litt av det jeg føler i det her. Du vet, de fire gutta som hadde en kamerat som var dårlig og syk, som de tok den på senga, altså bærte dem dit som Jesus var. De kom ikke inn, men de klatret på taket og reiv opp taket. Ja, ikke sant? Og så tenker jeg på det at det er en som ligger kanskje hjemme alene, ensom, eldre, og så får jeg lov å være med og bære vedkommende fram til Jesus. For meg så er det så stort. For mange, vi snakker jo med mange av de eldre på telefon, enslige, og de er så glad for at de har muligheten til å ringe til oss, at vi er der. At vi er der for sånne mennesker. Så jeg takker Gud for at han har utvalgt meg til å være med og hjelpe mennesker som trenger det. Mm. Mennesker i nød, for det er jo det det er. Det er akkurat det det er, og ja. Som jeg sier innledningsvis, når man sitter på kallsenteret, det er jo da du får merke den åndelige temperaturen.
i Norge. Hvor mye skrøpeligheter. Jeg husker en gang i den spede begynnelse, så hadde vi etter noen, en tid med sendinger, så hadde vi samlet permene og stablet dem opp i en svær stabel bak oss. Og det var A4 svære permer, og det var mange av dem. Og det var bare innringte bønneemner på bare noen få år, 2-3 år bare. Og det var mye, og nå har vi holdt på i 12 år. Jeg tror det hadde blitt et ganske stort berg med bønnesedler. Jeg har ikke antall på det, men det hadde vært interessant å vite hvor mange telefoner egentlig vi har hatt på de 12 årene, hvor folk har bedt om å få forbønn. Og det er ikke mange steder man kjenner salvelsen så raskt som på callsenteret, når du får sitte og prate med mennesker, og du kjenner at Gud har så behag i det. At det du gjorde mot en av mine minste, at vi tar den tiden, at vi hører på, at vi ber for mennesker, det er så viktig. Ja, men allikevel så sliter vi med å få telefonvokter. Ja, vi gjør det. Det er rart. Ja. Nei, det er noen som har tatt tak i det og grepet det, og dette kjenner at dette her det er bare napper. Ja. Men vi kan også gi den oppfordringen i kveld, at har du lyst til å være telefonvakt på Visjon Norge, kom og delta, vær med og bidra. Du har et kall til å gjøre en tjeneste, enten du er her eller der. Så vi bare vil gi deg en oppmuntring til å delta, og du vil oppleve at det skjer noe i ditt liv når du begynner å få dele av ditt hjerte. Du vet, det er ikke noe rart at Dødehavet heter Dødehavet, for det er ingenting som kommer inn, og det er heller ingenting som renner ut. Da er det et dødt hav. Og for å få bevegelse i ditt kanskje døende åndsliv, så er det viktig at du begynner å dele med andre mennesker hva Gud har gitt deg, slik at det blir bevegelse både i tanke, sjel og sinn. At det blir bevegelse for ånd, vet du. Hvis du går og slår opp det i studiebibelen din, så ser du at ånd, det betyr vind i bevegelse. Det er en bevegelse. Det er noe som skjer hele tiden. Gud, han slår aldri av. Så vi og hørte vi der. Ann-Katrin, tror jeg faktisk heter Ann-Katrin Eriksen, før hun gifta seg med han bassisten som sto i bakgrunnen der, som du kjenner, Mona. Og jeg husker vel noe som hun ga ut, jeg tror faktisk det var på 80-tallet, som jeg synes var knallbra, altså dyktige musikere og knallsterke tekster, og har en fin røst. Så takk skal du ha, Ann-Katrin, for at du er her og synger for oss. I og med at callsenteret har flyttet hit, så tror jeg dere sitter med litt informasjon som dere skal få lov til å dele nå, før vi går inn i en liten pause herfra. Så ordet er deres, vær så god. Ja. Da får vi bare si det at dere som sitter der ute, telefonvaktene våre, de har aldri pause. Det har jeg sagt mange ganger. De jobber hele tiden, og mer de får jobbe, bedre er det. Så ring inn på 32 21 13 13. Eller send en sms til 2030 med kodeord visjon. Og hvis du ringer fra Sverige, så kan du sende oss en sms til 72 320. Jeg er litt stolt av den, skjønner du. Jeg hører du prøver. Ja. Kom, få høre det en gang til. 72. Ja, jeg er ikke godkjent det der. 320. Ja, 320 er bra. Ja. Men 72. 72. Ja, 72. Ja. Precis. Dere må ta kontakt med oss. Vi er der, og vi har sagt som så at vi trenger din hjelp. Sommeren ligger foran oss. Vi skal sende fra Tromøya i Arendal. Vi skal sende fra Evangeliesenteret på Østerbo. Og vi trenger din hjelp for å være med oss videre. Så ring, ring, ring. Mm. Ja, det er altså siste kvelden for telefonvaktene. Ja. Så vi håper at du benytter den sjansen nå til å bare nå igjennom. Det kan hende man når igjennom litt, eller så det kan hende noen tar telefonen. Ja. Men i hvert fall i kveld, så benytt den sjansen å ring inn i kveld og gi et sommeroffer. Vi har jo gått ut med det, Sten. Vi har gått ut med det, og Jan har sendt et brev til deg som sitter hjemme der, at om 3000 av dere kunne gitt 3000 hver, så hadde vi nådd det behovet som vi har akkurat nå. Mm. Og når det gjelder partnere, så har vi et behov. Ja. Og vi har et mål, og vi håper å nå 10.000 partnere. Vi mangler 15 partnere når vi begynte i dag. Nå mangler vi bare 13 på 9.800. Nei, 9.900. Ja. Tenk det, om vi kunne fått de 15 partnerne i dag og rundet 9.900, det hadde vært moro. Ja, og da hadde vi klart de siste 100 i løpet av sommerstudiet, tror jeg.
Ja, det tror jeg også. Ja, det tror jeg. Så benytt anledningen, vær med oss nå og bli en partner. Skal jeg utfordre deg som sitter hjemme der? Du som ikke har meldt deg som partner, nå tar du utfordringen nå, så ringer du inn eller sender en SMS eller en mail og melder deg som partner om med 50 eller 100 eller 200 kroner i måneden. Det bestemmer du selv. Og hvis du har vært partner i en måned eller to eller tre og ikke syns det er noe særlig, så kan du bare gi beskjed til nei, jeg kutter ut. Men gjør det nå, for da skal du se, det skal bli til velsignelse, skjønner du? Og du vil fort merke det. For det er mange som har sagt det før også, ikke sant? Mm. Ja. Så vær med oss videre nå. Vi trenger din hjelp utover. Og vi trenger, ikke bare at vi trenger, men vi har jo snakket med veldig mange, Jon Egil, eldre som ringer inn og sier at etter jeg ble en partner, etter jeg begynte å gi, så har jeg fått så mye bedre økonomi. Ja, og hva kommer det av? Givertjenesten, den er faktisk en like stor tjeneste som alle andre tjenester i Guds rike. Ja. For hos Gud så er det ingenting som er hverken for smått, for lite eller for stort. Gud er lik for alle. Ja. Og den givertjenesten, den ligger nok litt godt gjemt blant unge, tror jeg. Det er nok de eldre, småpensjonistene, som har et hjerte for den kristne sak og misjonens arbeid. De gir jo langt utover det de egentlig har mulighet til å gi. Mange, jeg vet det, gjør. Men jeg har vel fått også et lite inntrykk av at ungdommen begynner å våkne når det gjelder det å gi. Du vet, det har jo litt med hvilken undervisning du får i menigheten der det går også. Helt sant. Ja, forkynnelse og undervisning, det er veldig, veldig forskjellig bortover. Det er veldig forskjellig. Ja. Nå er vel heller kanskje ikke vi en kanal direkte rettet mot ungdom. Nei. Men jeg vet jo at vi har blant annet barneteve her. Vi har noen ungdomsprogrammer her. Så det er jo klart at vi prøver å dekke bredden. Vi skal inn i en liten pause og reklame. Så velkommen tilbake etter reklamen. Godt å være tilbake igjen her. Jeg sitter i studio 1 med Sten Klevås Olsen og Mona Susrud. Vi prater om 14-dagers sendinger som skal gå nå fremover i 14 dager. I sommeren for 1. juli. Begynner i morgen allerede. Og ikke forrige uke. Nei. At jeg kunne ta sånn feil. Men jeg tror den katta likte den kyllingen. Altså. Den gjorde det, ja. Ja, vi får vel ikke si så veldig mye mer om det. Men, Sten, sitter du og regner på harde livet? Ja, jeg gjør faktisk det, og jeg er jo så begeistret her. Vi hadde 35 000 i stad. Og nå har vi fått 6000 fra Vartei og 5000 fra Tau, så fikk vi 1000 fra Tistedalen og 2000 fra Birkeland og 1000 fra Sverige. Vi er oppe i 50 000. Kjempebra. Hittil i kveld. Og så, nå skal du se her, nå må jeg gjøre noe her. Du har ikke bjella her nå. Nei, jeg har ikke det. Men det funker. Ja, det funker. Ja. Det var en ny partner fra Jessheim med 100 kroner. Flottes. Og en ny partner til fra Erdal med 500 kroner. Da har vi fire partnere. Det er så bra. Halleluja. Fire partnere i dag. Ja. Hvor stort har det omløpet vært med partnere? Har vi ligget på cirka i snitt en 10-12 om dagen? Nei, vi har ikke det. Vi har perioder. Men det spørs hva vi fokuserer på, hva vi snakker om. Og vi har perioder hvor vi hadde en periode hvor vi lå på 10 om dagen. Men så er det andre perioder hvor det ligger ned på en 1 og 2 om dagen, og det varierer veldig. Kommer an på hva vi snakker om. Ja. Men som sagt, vi var på 9885 før vi begynte i dag. Da er vi på 9889 akkurat nå. Så det er bare å melde seg på, dere. Ring inn, bruk nummeret som ser rullere på skjermen. 32 21 13 13. 13. Og SMS. Ja, SMS-er. Det er til 2030 med det her kodeordet visjon. Ja, og i Sverige? Da er det 72320. Yeah! Ja! Her fikk vi en, nå skal vi se. Nei, det var en som skal be om frelse og helbredelse, det.
Da, jeg må bare si litt om det. For du skjønner det at det er litt forskjell når du sender SMS. Hvis du har et bønneemne, da kan du ikke skrive kodeord visjon. Det er det mange som gjør. Nå er det en som har gjort dette her. Og det er en dame med gallestein og sendt inn til kodeord visjon, og den blir ikke lest opp, for den kommer da på feil sted. Så hvis du har bønneevne, så må du skrive kodeord bønn og sende til 2030. Ok. Mm. Men hvis det er gaver eller partnere, så er det kodeord visjon. Mm-hmm. Det er forskjellen. Ja, men det er viktig. Det må du få med deg, kjære venn. Men det er, vi repeterer, vet du, fra hele tiden hva som er. For vi får jo inn disse forskjellige meldingene på skjermer og telefoner og alt som er. Og da ser vi jo at her er det blitt en liten trykkfeil for den som har tastet inn, så du får det rette etter hvert. Men gjør som Sten sier, du må trykke tasteordet bønn når du skal sende et bønneemne i Norge, og du må trykke visjon når du skal, eller skrive kodeordet visjon, når du skal sende en gave til oss. Eller partner. Eller partner. Ja. Visjonens frukter. Vi har et lite innslag om nettopp... Altså, er det en tv-serie? Er det et program? Si litt om det, Sten. Ja, nei, det er jo som vi snakket om litt tidligere også, at vi ønsker jo at de som har opplevd noe med Gud, de som har opplevd et bønnesvar, de som har opplevd et mirakel, blitt helbredet, blitt løst på en eller annen måte, at de kommer tilbake og gir Gud æren. Mm. Og vi ber om, hvis det er noen av dere som har opplevd noe med Gud, ring inn til oss, så kommer vi og besøker dere, og så lager vi en liten sak på det, og viser det. Ja. For det vil hjelpe så mange andre som kanskje har det samme problemet, som kanskje går og tenker, for meg, jeg får ikke bønnesvaret med meg, det går ikke med meg. Og så får du høre at andre har blitt helbredet eller noe sånt, så er det en oppmuntring. Mm. Ja, ikke det at de ikke har gitt Gud ære ved at de lar være å vise det her på TV-visjon Norge. Det er jo ikke det vi mener. Men det er at vi vil så gjerne at andre skal få del i nettopp det du har opplevd. Vi er helt sikre på at du har gitt Gud ære for nettopp det som har skjedd i ditt liv. Men det er viktig for at andre får se, oppleve og høre hva som har skjedd i ditt liv. Vi vil jo skryte av Gud. Vi vil jo skryte av Jesus. Vi vil fortelle andre om at se her hva Gud har gjort i dette menneskets liv, og så videre. La oss få se på det innslaget nå. Jeg heter Elbjørg Larsen, og jeg har ikke bestandig vært en kristen. Men jeg var det som unge jente, men jeg ble frafallen. Men etter at jeg, Visjon Norge, kom på fjernsynet, så har det vært så stor velsignelse på meg. Og det er nesten snart det jeg lever for å høre på Visjon Norge. Jeg er så glad i Visjon Norge, og jeg er så glad at noen står fram og kan få to evangelier ut til menneskene. Jeg har vært partner i en 7-8 år. Jeg begynte med et lite beløp, men jeg har øka etter hvert. For det er så viktig for meg. Når min mor ble borte, så har jeg ingen i min familie som er kristne. Og jeg står egentlig i en veldig omkamp for å få mine med meg. Det er så godt å se dem stå og be på det bønnealteret. Der vet jeg, der ligger mine. Egentlig, så må jeg si at det har vært litt forandrende på meg. For jeg har fått en mer tro. Jeg har fått en sterkere tro. Før så var jeg kanskje litt sånn at jeg ville
prøver veldig mye på egen hånd. Men nå legger jeg det i Jesus hender. For jeg føler at jeg er i en menighet. Det sitter noen sjeler der inne og tar telefonen. Ber med deg, snakker med deg. Når du er ganske sånn, kanskje litt langt nede av og til. Og det gjør noe enormt med din tro. Sånn at du kan gå ut i hverdagen, og du er mer sikker på deg selv, og får lov å formidle evangeliet. Og vise at du er en kristen. Ja, jeg må si at jeg svelger tungt jeg, når jeg ser og hører et sånt vitnesbyrd som det her. Av en helt ukjent for meg, men som tydeligvis har blitt berørt av det som har blitt sagt her fra Visjon Norge. Fått med seg ganske mye når det gjelder viktigheten av telefonvakter. Og ikke minst det å få tatt imot Guds ord og blitt frelst. Kanskje på sine eldre dager. Og nettopp dette med bønnealdre, så... Dette er et lite innblikk i dette som vi kommer til å vise utover, og som også vi får se på sommerstudio nå, Visjons frukter. Dette var sterkt, dere. Det må jeg si. Jeg blir litt taus. Men vi må videre. Jon Egil, men det er jo noe der at vi er takknemlige til Gud, at vi kan være der for henne. Nettopp. Og familien. Nettopp. Og barna. Og som vi har snakket om i hele kveldstiden, at det her er her, vitnesbyrdet her, det kommer til å bety veldig mye for en del mennesker som nettopp har sett dette i kveld. Og det er det vi sa også, vær så snill, når du ser at, hva dette her er for noe, hva det kan gi av frukter, så vil vi gjerne, som sagt, høre fra deg, hva har du opplevd? Hva har du å fortelle oss? La oss få lov til å hjelpe deg til å fortelle nettopp din historie. Alle mennesker, vet du, har en historie. Mm. Det har du også. Så la oss høre fra deg. Vi skal ta litt før vi går inn i et musikalsk innslag, så skal vi ha litt oppdatering fra Kålsenteret, som vi har fått inn her i studio i dag. Koselig å ha dere på besøk her, da. Ja, det er jo egentlig, vi har jo finere her, da. Da sitter vi her og koser oss med hyggelig prat og sånn. Det er ikke den stemningen, altså. Det er ikke det samme. Nei, litt annet. Jeg mener, den stemningen som er på Kålsenteret med telefoner, ja, som kiler. Og bjeller og... Ja, nei, jeg er helt ærlig, jeg lengter litt grann ut her, jeg gjør det. Ja, men vi måtte ta det sånn som denne gangen her, Sten, for oss, og... Få en litt mykere overgang inn til det som skal skje. For da har vi jo sagt at når dere går inn i dette med sommerstudio nå fra og med i morgen, så er det ikke noe callcenter. Vi vil bare spesifisere det og uttrykke det. At det blir ikke noe callcenter når dere skal være på nå i 14 dager. Hva skjer etter 14 dager da? Nei, etter 14 dager så reiser jo crewet vårt og teamet vårt til Arendal, ja. Tromøya. Tromøya. Ja, på HV-festivalen. Ikke den rockefestivalen, men det er en himmel og hav, som det heter her nede med Jørn Strand på team. Og så og vi, skal sende derfra. Ja, og så har vi det på Evangeliesenteret. Ja, og når det er ferdig der, det jeg må bare si litt om det, så reiser de om natta fra Arendal opp og så over og helt ut til Østerbo ut ved Halden. Og er der da neste dag, hvor det er et nytt stevne, og da er det Østerbo-stevne. Mm. Så gutta står på, altså. Ja, det gjør, det de gjør du også. Der er du på plass igjen. Ja, jeg skal være med der på Østerbo. Ja, ja. Du er jo nesten stammis der, du. Ja, du vet. Du har jo jobbet der i år. Ja, jeg har jobbet der i 10 år, og i år så er det 22. Østerbo-stevne. Jeg har holdt på i 22, og jeg har vært på samtlige. Jeg har det. Og da skal vi si, du får det med deg på Visjon Norge. Ja. Og det er vi så glad for, at vi kan få lov til å være og formidle det som vi tror at dere er også spesielt
interessert i. Ja, og så er vi så frimodige og så sier til dere som sitter der hjemme, på grunn av at vi lar deg få Østerbostevne, du får himmel og hav fra Tromøya, du får det inn i stua di, så ber vi deg om hjelp. Om du kan være med og støtte dette her, for det er en kjennsgjerning. Det koster ca. 10 000 i timen for å få jula til å gå rundt. Mm. Det blir en del. Vi får ikke noe fra stat og kommune, vi får ikke noe sånn, og takk og lov for det. Men vi har ikke noe sugerør i statskassen, nei, som Jan sier. Nei, det har vi ikke, men det er Guds folk som holder denne kanalen i gang. Og det er Guds folk som driver kanalen, det kan vi trygt si. Ja, det kan vi trygt si. Ja. Så vi er veldig takknemlige for alle som er med og støtter. Mm. Mona? Er du enig? Jeg er veldig enig. Ja, da hadde det vært gært hvis du hadde vært uenig. Nå begynte jeg å lure. Da hadde vi hatt problemer. Men sånn som det her små dama fra Moss fortalte på Visjonens frukter, å ha en kanal, og kjenne det å stå sammen. Man trenger som kristne å kjenne å bli backa opp av noen, til å kunne bli frimodig, til å kunne stå for det du tror på, og vite at vi er flere, og noen som dytter deg litt hjemmefra i stua di, samtidig som du er en del av dem. Mm. Det er veldig bra. Vi nevnte jo også det at vi tror vel også at det er noen der ute som ikke har noe annet enn Visjon Norge som sin menighet, hvor de får Guds ord. De har, fordi de nettopp ikke har mulighet til å komme seg ut av enten sykesengen sin eller hjemmet sitt og komme seg på et offentlig møte. Jeg tror det er veldig mange i STM som sitter nettopp og har Visjon Norge som sin, hva skal vi si, elektroniske kirke. Ja. Når vi reiser rundt, som vi gjør en god del, så møter vi folk hver eneste dag som sier at Visjon Norge er menigheten min. Enten så er det at de bor langt, langt unna en menighet, eller så er de så både skrøpelige og gamle at de har ikke så lett for å komme seg noe sted. Så de har bare Visjon Norge. Mm. Og det er jo kanskje de viktigste personene som vi har med å gjøre. Mm. For alle de som er aktive i menigheter og står på, de klarer seg fint, dem. Ja. Ja. Men jeg tenker på alle de som ikke kommer seg noe sted. Mm. Jeg tenker også på medieverden som vi lever så sterkt i. Selvfølgelig må vi ha kristne TV-kanaler. Hvis man ikke gir, så får man ikke det. Skal vi la det verdslige overta på alle fronter? Mm. Selv om ikke alle liker alt, så gjør man jo ikke det på verdslig TV heller. Nei, det må være en motvekt, og det må være en motvekt mot all den informasjon som vi blir så peppret på, altså gjennom all type media. Jeg mener, vi har jo snakket om det her på kanalen også, at det ble vel stilt et spørsmål til en eller annen journalist i NRK. Hvor lang tid tar det for dere i NRK å snu tankene til de som sitter og ser på TV i forhold til å mene noe om noe. Mm. Og da sa, det tar oss nøyaktig ett år å få dem til å mene noe annet, og eller tro på noe annet. Og derfor så må det en motvekt til, for i dag så er media og TV et av de sterkeste mediumene vi har for å kunne formidle nettopp det vi holder på med. Og ennå det, bare det understreker viktigheten av nettopp det å ha en kristen TV-kanal som formidler evangeliet 24 timer i døgnet. Ja. Jeg tenker på det, Jon Egil. Nå kjenner jeg meg sånn litt opptrekt. Ja, for når du ser på hvordan spesielt NRK har informert om Midtøsten-konflikten, de har feilinformert bevisst i årevis, og folk har fått et annet syn på det, på grunn av det. Nettopp. Ja. Og det er klart det at jeg kan fortelle deg, jeg kjøpte en bok en gang som heter, en som Raymond Bennett hadde skrevet, det heter Filisterne. Jeg fikk første utgaven av den boka, og den skrev hvordan araberne tenkte, og hvordan de handlet, og hva de drev med. De kjøpte opp mediestasjoner, aviser, TV-stasjoner, radioer, som de kjøpte opp, for de hadde masse penger, vet du. Og bevisst gikk inn og feilinformerte over tid for at folk fikk et annet syn. Og når det gjelder akkurat den boka, så ble den inndratt og ble trykt på nytt igjen med en helt annen utgangspunkt. Ja, ja, det er, vi skal ikke tro alt vi både ser og hører som blir servert både fra TV og aviser som florerer i
vårt samfunn i dag, og ikke minst dette med internett, hvor mye det som blir spredd av feil informasjon. Men vi har en bok vi kan gå inn og sjekke om det stemmer, vet du. Ja, det ikke alle som gjør det, mamma. Det ikke alle som gjør det. Men det derfor vi her på plass, for å dytte dem. Sjekk det med ordet, sjekk det med Guds ord, kontroller, sjekk det opp imot Guds ord. Nå har vi kommet inn i en litt sånn dyp og herlig samtale her. Ja, vi kjenner at det engasjerer. Ja, det ikke sant? Og dette her, vi skulle egentlig hatt et lite musikkinslag. Jeg tror vi kan ta det musikkinslaget nå, jeg. Med to mann og en dame på piano, slik at vi kanskje får roe oss litt ned. Men du får sikkert noe ut av det, og jeg helt sikker på at du tror på det samme som oss, du som ser på oss, og at du mener også en del av det samme vi sitter og snakker om. Det viktig med en kristen TV-kanal som kan forkynne et skarpt ord som sier, sånn det. Dette sannheten. Jesus veien, sannheten og livet.